Jo. Ja, du kan bruke den under skuddet. Mm. Vi tar på en båndøy. Få han til å ha ansiktet mot deg, sånn at han ikke trenger ikke å gå så langt. Ikke lenger. Sånn. Ja, vi trenger ikke han så nærmere, skjønner du. Jeg vil ha han her sånn. Hvis det går sånn, så blir det bra. Der, ja. Og så litt tilbake igjen, da. Så blir det bra. Litt tilbake. Der, ja. Stopp. Stopp. Der, bare. Ja. Stå rolig. Stå der. Han kan det, det er bare å komme.